Hallo? Hoe vallen we daar voor? Een slags bokslof. Auw! Wat is er van gjort daar? Wat fan is? Ik heb een light aan de vinger. Ja! Ik heb een grote leeuw in de val. Wat ben je voor? Wat doen we? Oké. Oké. Ja, goddag, politie. Hallo, er is de politie. Jeg har blitt levende begravd. Jeg vet ikke hvordan jeg havner her, men jeg inne i en slags boks. Prøv å beholde roen, sør. Jeg må stille deg noen enkle spørsmål angående situasjonen. Ok, spørsmål nummer 1. Hva det siste du husker fra før du endte opp i denne boksen? Det siste jeg husker at jeg skulle rydde rommet mitt. Og så krep jeg under senga for å støvsuge. Og så endte jeg opp her. Hallo? Jeg håper virkelig ikke at du er seriøs nå, altså. Hva? Du, har du prøvd å klatre ut av denne boksen? Nei, Ja, ok. Ja, det er ingenting. Beklager forstyrrelsen. Ha det bra. Ikke noe problem. Ha en fin dag. Ja, god dag, politiet. Hallo, er det politiet? Det har skjedd igjen. Jeg har blitt begravd levende. Ok, hva det siste du husker før du endte opp i boksen? Jeg skulle gå og spise, og så mistet jeg gaffelen under bordet. Så jeg krøp under for å plukke den opp, og plutselig så endte jeg opp her. Har du prøvd å dytte litt på noen av veggene i denne boksen? Nei. Ok, falsk alarm. Ja, akkurat. Ha en fin dag. Ja, hallo? Hallo, er det politiet? Det har skjedd igjen. Jeg har blitt levende begravd. Nå hører du på meg. Du har allerede ringt politiet 2 ganger i dag uten grunn. Noe som er mer enn nok til å få deg anmeldt. Men jeg skal la være, så lenge du ikke ringer dette nummeret igjen og kaster bort mer av min dyrebare tid. Ha en fin dag. Vær still. Hopper. Jeg snakker sant. Jeg har fått levende begravd. Vær still, ikke legg på. Jeg stemmer. Hallo? Jeg vil begravd levende. Hva er jeg ut herfra? Hvem som helst. Ja!